Det jeg pleier å snakke med ungdommer som driver med alpint, så gir jeg de 7 knagger. Som kanskje dere kan bruke, jeg vet ikke. Det ene var det vi snakket om, det er å aldri gi opp. Hverken kortsiktig eller langsiktig. Når gutta kjører ut i bakken, fullfør hver jævla tur. Jeg pleier å fortelle en historie, sikkert noen som har hørt den før. Fatteren min regnet ut at hver sving jeg tok kostet 10 kroner, så da kjørte jeg kortsvingen fra toppen og helt ned til banen for å få ned snittprisen til 9,90. I dag så ta heller med unga opp på Juvas, bo i telt og kjør der enn å dra ned til Mellom-Europa og bo på hotell eller til New Zealand når jeg er 10-12 år gamle. Tjustein så jeg boblebad første gang jeg var 19 år gammel. Og så må du si til dem, den som trener mest og best over tid, den vinner. Og det er veldig mange som ikke jobber etter den regelen, altså. Det er det, dessverre. Det er jo så kult å være hero, ikke sant? Du skal være kul, du skal være trene minst og bli best. Det synes folk er helt magisk. Spesielt i ungdomstida. Og det er veldig ofte at de som er best som 15-åringer blir ikke best. Hvis de ikke har holdningen i hvert fall. Da må du si til dem. Vær et godt forbilde for de andre, selv om de er best i gruppa. Stå opp om morgenen, gjør jobben din. Er det noen som er dårligere enn deg, som vil trene enda mer, så må du tillate det. Så ser du til deg nå, kanskje han er i større utvikling enn deg selv. Og så er det det å gjøre kompisen din bedre. Hvis han er bedre enn deg, gjør et bra resultat, så må du bare legge janteloven til sides. Du må ikke bli misunnelig på han. For det, du kan godt være misunnelig, men du må gi han skryt, gi han kredd. Så må du spørre han, hva tenkte du, hva gjorde du? Deler det på all informasjonen. Snakk til hverandre, aldri om hverandre. Den fjerde knaggen, jeg pleier å si, er det å være nysgjerrig. Altså, det å prøve å feile. Den mest nysgjerrige karen jeg kjenner er Lasse Kjus. Utrolig nysgjerrig, for irriterende nysgjerrig. Prøver nye ting hele tiden. Og på Lema Hjel. Av og til, vi lo så vi grein, han prøvde nye teknikker, og det var jo så ikke ut. Ikke så dårlig. Så gikk det 2 dager, så justerte seg litt inn, så slo han oss med 2 sekunder. Da lo vi ikke lenger, jeg begynte å studere han. Sammen med Bode Miller, første 4 årene han kjørte World Cup, så kjørte han til hvert jævla skirenn. Men han prøvde å feile, plutselig satte han det sammen, så slo han oss med 2 sekunder. Det å være nysgjerrig, Ingemar Stenmark, mitt idol, vunnet mest i alpint, 86 seire. Han sa det sånn, jeg tror grunnen til at han var litt bedre enn de andre, veldig beskjeden fyr da, litt bedre. Trodde han var fordi han var så nysgjerrig på hvordan han kunne kjøre fort på ski. Mens de andre satt i barna og spilte kort, så var han på videorommet og sjekket hvordan han kunne kjøre fortere neste dag. Verre enn det var ikke. Og det er å aldri skylde på andre enn deg selv. Det er så mange som skylder på alt mulig annet. Hvis om at det dersom at det, så hadde jeg vært der. Bare si til utøverne, ikke bli den utøveren som sier det. Hvis om at det dersom at det, så hadde jeg gjort det og det. Det er ditt ansvar å ha det beste utstyret. Du kan ikke skylde på det. Det er ditt ansvar å få til at det fungerer med treneren din. Det er ikke uflaks. Jeg pleier å fortelle en historie om en svenske, men jeg spurte hvordan han gikk en helg med 2 skirenn, så sa han til meg, det er ikke at du tror, men som enda åkere hadde jeg motvind både av dagarna. Det er klart det er det vanskeligste ikke fingrene i jorda. Tenk på hva kan jeg gjøre for å bli bedre. Og det er ganske mange av de som jeg kjente opp gjennom året. Og så må du selvfølgelig ha det gøy. Den 6. knaggen. Det er jo selvfølgelig det viktigste det. Man skal jo ha det gøy med det man driver med. Men det er liksom forskjell på å ha det gøy og ha det gøy, synes jeg da. Det som er gøy er jo å være i utvikling sammen med generasjonen sin, sammen med gruppa sin. Utvikle seg, at de forstår det, at den tiden er veldig kort. At de utnytter den. Det er gøy å ta seg en drink og feste i ny og ned, men gjør det med en måte når det er tid for det. Alt er plass til alt. Det er plass til venner og skole og idrett, hvis du prioriterer riktig. Og da er det morsommere når du gjør det med en måte, tenker jeg. Det er jo det jeg savner i hvert fall. Savner ikke å stå på toppen av pallen
å motta en gullmedalje eller å drikke meg full med Lasse Kjus. Jeg savner jo den hverdagen. Vi sto opp hver dag. Jeg savner jo ikke akkurat at vi lå i dobbeltseng og sånt, men altså... At vi sto opp hver dag da. Kjente daglig mestring. Nådde daglig mål sammen. Hvis de skjønner det tidlig, så får de til mye. Og den syvende knaggen er bare det. Mentale ferdigheter handler om erfaringer. Ta bare på hver eneste erfaring dere har, dere gjør i konkurranseøyemed, så vil dere lære dere å takle det bedre etter hvert. Og det å være nervøs er kjempebra. Vær nervøs, da er det viktig for deg, da yter du mer over tid.